Lag alt for vanen, det er jo det laget som ble samlet opp etter at det måtte utsettes tre lag i går kveld. Ja, veldig godt at finalen blikker i det blå. Vilhelm Andersen, 50 på en. Bukett, glade omgangsskytter. Lederen sitter i stolen der. Det siste da, Pika Mathur. Gratulerer. Jeg kjenner et litt misfornøyd. Vi kjører på anvisning. Ja, det kjører med anvisning for skiva til Vegard Eikevik. Han trenger altså 98,6 side og begynner på aller beste måte. Og ifølge din far så er det ingen, så da er det i tilfelle perser du med 2 poeng i går. Men du har altså mulighet til å skyte 3,50, men da var det 100 nå. Så det slik ut? Nei. Og det var en tid! Silje reiser seg fra stolen og gir plass for den unge hallingen. Ja, ja, ett skudd, du har 90 poeng. Kan det bli 100? Ja. Du har 3,50 fra før. Ikke 3,50 fra før. Da er det et lite tema. En ny innertier. Og er det innertier på den siste, så kan vi, ja, vi får se litt. Er det 10 på den siste? Ja! Har du noen mulighet til å takke tupp til deg 9 innertida til Hanna? Du har hatt 2 skudd, og det er 10,9. Og det siste da, hva tror du på om den? Helt ikke? 10,9! Kom igjen, Hanna! Da er det Johan. Terje Flesberg, 2,50 med 19. Og Karsten her. Det er brukbart i klassen rekker ut. Det er brukbart jo alt i klassen. Det er jo tross alt en klasse som skyter alt med kaliber 22. Og det er litt mer utsatt til Lina Vær. Man har vært heldig med omgangsstedet i år. Det har hatt godt vær og fine skytteforhold. Du er fornøyd med skytteren, eller tror du? Ja, men jeg tror ikke det er noe stress på skyttemagasinet. Du må ha 100, kan man jo si, for du, når Hanna Hunstad har 100 med 9 innertider, så er det faktisk 100 du må ha. Du kan ha 99 med 9 inner, det hjelper ingenting. Du må ha 100 for å vinne omgangsstedet. Skal vi anvise? Som sagt, så må ha 100 for å slå Hanna Hunstad. Det blir uansett en Hanna som vinner rekordklassen i ungdomstrendet, enten med en A eller en H til slutt. Anvis det siste skuddet. Da kan du slappe av og vente på premieutdelingen. Så gjør vi klart til eldre rekrutt. Thank you.
akkurat det samme som Ola og Mats. Han må ha 100 poeng, og han må ha minimum 9.
begynner inn i det i hvert fall. Du må ha tid til å komme likt med ungen i åpen, så det blir å ta ut det her. Kan vi gi til det var 8 år siden. Den som sannsynligvis er Norges raskeste dame i skytesammenheng. Stemmer det, Jenny? Hva vet du hun har rett til? Var det 7.41 da du får skutteren i Norge i dag? Og du går selvfølgelig på postdagen her, også vanskelig. Jeg kan prøve deg som vil, 31.3. Jeg rekker nok en forholdsvis stor skrive og skyttepunkt. Det skal lades og skyttes en og tredje skrive, men det kan jo bare prøve av det som vil, ja. Vi gjør anvisning på skiva til Jenny, og der kan en ytterpil, er det en gang. Det betyr at Herman faktisk skal garantert en minst en plass. Og ja, da er det jo bak til William, kan bli litt med videoen som jeg ser borte. Ja, det er bra, da. Og det er omgang. Men vi gir igjen en ekstra klapp for den fantastiske hurtigskyttingen vi gjør. Typisk Østfold, det er god og god å skytte. Kan du forklare at det er i fjor at du har en tanke som er ganske kjent? Nå tror jeg faktisk snart at tanken er ikke at du har tanke til Ingrid, så nå blir det blitt skikkelig god. Ja, da kjører vi avvisning før vi går til Ingrid Finnestad. Ja, du holder litt ned. Ja, andre som er ferdig skiva, det ble i dag 99 for Ingrid. Ok. Jeg tror det er en løsning som helst, ikke? Da er det en mann som har muligheten til å slå Herman Oppen. Thomas Klottert. Råde skytterlag. Ikke nærmest i det minste. Jeg har fritt under skjuten her. Single mann. Var det noen skutt du... Gjennom ville hatt løpende til Torbjørn? Nei, det er jo tungt etter noen løpende til Torbjørn. Da anviser vi skivet til Thomas, han greier seg altså med 99 poeng. Kroppet blir for dårlig, det er Herman Lodden som er vinneren. Er det 10, så er det Thomas Kroppet som er vinner over sommerstegnene. Anvis, skiver, 1. Gratulerer Miriam Bjørkrum med en treplass. Og da er det 1% av skyldet med en gang, og så er det 3-utdeling. Temmelig umiddelbart bort ved 50 andre enn til kampen. 3 elektroniske skyteskiver, som vi nå er loddet ut.